uscire tanto panorama sotto, quindi più dall'alto. Hva heter den toppen, Jeremy? Toppen? Hva heter det stedet vi nå? Birketinden? Nei. Regnetinden. Her nede bor vi. Vi kommer opp her. Så vi har bare gått en liten tur i Lofoten og Jeremy da. Good morning. Det er en liten impulstur this morning med en båt. Hilsen fra Reine. Den er der vi nå. Så her vi jo et eller annet sted. Der var det måten. Så en havørn her for i dag. Så her det ganske forlatt da. Så det blir gøy. Nå skal vi til noe som heter Bunes Beach. Må jo sjekke ut det. Det blir gøy.
skal vi se på Buenos Beach. Er dere klare? Se her. Shit, altså. Så dette er den råeste stranden jeg har sett, tror jeg. Bare gå da. Ja, det er god tid. No rush. Så nå er vi på Devil's Gate. Jeremy sier at han skal ut på den, faktisk. Men, ja.